Takk, president. Jeg vil nytte høve til å gratulere regjeringen, regjeringspartiet og samarbeidspartiet med et spennende offentlig samferdselbudsjett. Her er det mye å bygge videre på når en skal starte arbeidet med et nytt og helskapelig budsjett for 2015. Jeg vil også nytte høve til å gratulere statsråden og regjeringen med klare signal om nye måter å organisere og gjennomføre samferdselsbygging på. Dette står sterk i kontrast til det som de to tidligere rødgrønne regjeringene med Senterpartiets statsråder har fått til. Jeg gleder meg også over klare lovnader om at en skal igjen overoppfylle NTP i løpet av denne stortingsperioden, og dette budsjettet er en god start på det. Norge er et landstrakt land, og en stor del av den konkurranseutsette industrien er lokalisert utenfor de store byene. Det er viktig å redusere avstandsulempen og transportkostnadene gjennom en storstilt satsing på samferdsel og øket satsing på annen infrastruktur. Det er svært gledelig å se at regjeringen allerede har levert på dette området. Videreføring av rentekompensasjonsordninger og øket løyvinger til fylkesveger har ført til, til optimisme på mange som venter på viktige samferdselsprosjekt. Det ser vi ikke minst i disse dager når fylkespolitikerne skal gjøre sine prioriteringer i de regionale veiplanene. Regjeringen får skryt for sin satsing på fylkesveger, og det samme gjelder øket løyvinger til riksveger og planleggingsmidler til nye samferdselsprosjekt. President, i mitt heimfylke er det mange viktige samferdselsprosjekt som har gode formuleringer i Nasjonal transportplan for 2014-2023. Jeg kan nevne ferjefri E39, Førdepakken, Kystvegen, Vikafjellsvegen, Strynefjellet, Stad Skipstunnel og utdyping av innseglinger til Florø. For å komme videre på, med mange av disse prosjektene er det avgjørende å få fortgang i planarbeid, og ikke minst få sluttført de mange KVU-ene som er i arbeid. Det er avgjørende for å få gjort ferdig trasjévalg, slik at en kan gå videre med konkret planlegging. Jeg er klar over at det ikke har blitt tid i denne budsjetthandsamlingen til å gå inn på enkeltprosjekt. Likevel vil jeg peke på to viktige prosjekt i Sogn og Fjordane. Det ene gjelder framdriften på planarbeid med E39 gjennom fylket. Der er det viktig at dette planarbeidet ikke stopper opp. Og utdyping av innseglinger til Florø, der er det avgjørende at dette blir gjort på en slik måte at verftet i Florø er tjent med det. President, som jeg startet med i dette innlegget, er det mye positivt i det budsjettet vi skal vedta i dag. Og det blir spennende å jobbe videre med mange viktige samferdselsprosjekt fremover.